sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro, og det her er Vlogmas dag 3. Det er også første mat på lørdag-video nå i desember, og i dag så skal vi lage julepizza. Det er ikke pizza med ribbe og rødkål og sånne ting. Det er bare rett og slett pizzaer som er formet i pepperkakeformer. Det her er første gang vi lager det og prøver oss på det, så det blir spennende å se hvordan det her fungerer. Men det du trenger, det er pizzabånd vi har kjøpt ferdig, men selvfølgelig skal du lage den egen. Det her er bare lettvint og sånn vi velger å gjøre det. Så trenger du litt pizzasaus, revet ost, pepperoni, pølser, løk, ananas og rømmedressing. Og så trenger du litt store pepperkakeformer. Da har jeg bare lagt ut pepperkakedeigene for å se at vi får plass på deigen, og det gjorde vi. Så da presser vi dem ned, og så wiggle, wiggle, wiggle. Og så tar vi bort deigen rundt, og da holder jeg på formen. Og så er jo denne pizzadeigen så elastisk at vi bare... Vi forter vårs. Oi, sånn. Wiggle, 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 wiggle. Så tar vi pizzasaus oppi disse formene, og så bare strøer vi det ut og strøer vi det. Sprer vi det, heter det. Sprer vi det utover til det er nok saus. Dette blir fancy pizza. Jeg lar også formene ligge utenpå pizzadeien, bare for at hvis vi hadde stekt dem uten disse formene, så vil mest sannsynligvis ikke pizzaen holde på pepperkakemannformen og hjertet og sånn, og vi vil jo at det skal synes. Så derfor så steker vi dem inn i formen, og så tar vi av formen etterpå. Så løste vi det problemet. Når sausen er lagt på, så tar vi på fyll. Vi har litt grillpølse. Vi gidder ikke å legge det pent. For vi har jo formen som holder på det, så det går fint. Så har vi litt pepperoni, og en pepperoni i hodet. På de pizzaene her kan man selvfølgelig putte på akkurat hva man vil. Dette er bare det vi liker å ha på pizzaen. Du kan jo gjøre pizzaen enda mer julete ved å ta julepølse, eller skjære opp ribba som er igjen fra julaften i bitte, bitte små biter. Jeg vil ikke anbefale lutefisk på pizzaen, men det er kanskje bare meg. Hvis du skal ha et selskap med flere enn fire, så kan du heller lage minipizzaer med mindre pepperkakeformer. Og da får du jo mange flere selvfølgelig, og det kan jo være godt. Helt til slutt så slenger vi på litt ananas, og selvfølgelig er det ikke helt til slutt, for vi skal ha på ost også. Pizzaene fikk ca. 15 minutter i ovnen. Vi tok også og delte opp resten av deigen som vi fjernet rundt formene, og formet det til baller og lagde sånne dough balls, som det heter. Men sånn ble i hvert fall pizzaen. Så da må vi jo prøve å få av formen. Jeg bare drar en kniv langs kanten sånn, i håp om at formen skal slippe ganske litt. Du kan jo også smøre formen hvis du føler for det. Ta-ta, så har du en snømannpizza. Det var vår versjon av julepizza. Jeg håper dere likte videoen. Hvis dere lager de her, så send oss gjerne et bilde på sosiale medier. Vi vil gjerne se. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi i morgen. Ha det!